Ja, dere jenter, jeg kan bekrefte overfor Carl I. Hagen at jeg helt enig I hans beskrivelse av effekten av vår økonomiske politikk, og I tillegg så det viktig å understreke at dette har vi fått verifisert fra Finansdepartementet. For vi har stilt spørsmål om hva blir effektene på prisstigningen hvis man gjennomfører våre forslag om å fjerne avgifter og en bedre strømstøtteordning. Og det som fordelen ved å stille skriftlige spørsmål til Finansdepartementet, det og dette må bli her. Da det embedsverket som svarer, og finansministeren signerer. Så de svarene kan vi stort sett stole på. Takk.